Nei, det gikk veldig bra når vi fikk, ikke nevne navn da, men Ronny fikk slettet en del lepper og slutt i flymodus, så gikk det veldig bra. Vi hadde god fart der nede, og egentlig båt og alt fungerte veldig bra. Vi hadde sol og fint, så vi er veldig fornøyde med det. Utenom fartsetappen ble det litt for mye bølger for en katamaran. Der slet vi med, det var vel en eller to båter som før oss i mål av 50, og det var vel de store katamaranene. Nei, V-bunnene. Så jeg klarte ikke å holde farten, jeg måtte ned i 70-80, og da slo det så jæklig i båten at jeg fant ut at skal vi ha båten med oss hjem på henger, ikke en kiwi-pose. Så jeg ville lurt å bare sjakke ned litt. Det var en seilbåtregatta. Ja, det er veldig sikker bilder derfra, riktig nok ikke med deg. Nei, det var litt dumt at vi gikk sammen motsatt vei av de sånn der, at der burde han kjøre og snakke med dem, for det ble litt, vi fikk noen rar måter de hilste på oss på der nede med fingre og sånn, så det synes jeg var litt, ja. Så vi tok egentlig så godt vi kunne hensyn, altså kjørte vekk fra de der vi kunne, men noen steder møtte vi der det var veldig trangt, og da ble det litt sånn, ja, det var noen som var sur. Neida, så vi er fornøyde, og når vi ikke klarte å vinne pokerrønn, så syntes jeg det var veldig kult at Preben og de vant pokerrønn fra Arendal ved Kvadratobåt, for de er en fin gjeng, og det er veldig kjekt at det var der det gikk da, når vi ikke klarte å få det til. Vi må ta den på akkurat samme måte som vi tok den i går. Ja. Her på den siden, her skal Lindefjellmerke være, vi skal se Lindefjell, det her og det der. Så den skal vi egentlig lengre den veien. Nå skal vi løfte båten opp. Bare finne riktig posisjon på stroppene. Så tok vi bildet når vi hyvde den ut på, for å finne ut hvor stroppene var der. Bruker vi samme plasseringen nå når vi tar hyver den opp igjen. Hva får vi flytte denne kløren? Ja, det er jo helt fint. Ja, smøken har vært fantastisk. Været har vært helt topp. Alt er gøy til å reise på tur med Råteb. Hva går turen nå da? Dere kommer her i bussen igjen. Ja, vi skal til Gardermoen nå da, og så tar vi fly til Bergen. Bussen står og venter. Hvor lang tid regner dere med å bruke opp hit? 3 timer. Ja. Blir det full fest på bussen som vanlig? Nei, i dag blir det rolig på alle. Nå blir festet nok i går. Ja, og nå er vi tilbake i Bergen. Hjemreisen gikk fint. Ja, jeg minns det veldig bra. Det var en liten skade på båten når vi kom hjem, men det er ikke guttoms feil. Det er Fjordline som har klart å klondre det til. Men det går fint. Det går an å reparere, så det er ikke det verden. Så jeg har egentlig vært veldig fornøyd med alt nå i år. Båten har fungert kanonbra både i fjor og i år. Og vi synes det fungerer veldig bra. Og jeg stoler veldig på Ronny når han leser kart og gjør alt. For det ser jeg i Sverige. Var det veldig sånn, mye skjer og ting som du må følge med på, og jeg må se på bølger, så det synes jeg er veldig greit at du kan stole på hans side av siden. Så han gjør en god jobb.